Hei, hei, Hilde. Kaker. Hilde. Hver eneste gang. Mange husker Hilde Skovdal på reise i Charterfeber. Nå er hun tilbake på skjermen i Fire stjerners middag. Hilde forteller at hun elsker å kose seg med mat, men at hun prøver å styre unna de verste fristelsene. Hun har hele livet slitt med vekten, men prøver nå å akseptere kroppen sin slik den er. I fjor skrev hun boken «Hurra for frodige damer». Og jeg har jo hatt slankekur i hele mitt liv, altså herlighet. Og det der å skrive den boken er noe av det tøffeste jeg har gjort, for da måtte jeg jo gå inn og forklare hvorfor jeg. Altså jeg måtte gå helt tilbake til ungdomstiden og hvorfor jeg er overvektig. Og det er jo det at det kommer igjen hele tiden, og det er enn i dag, det er gutta. Det er det eneste jeg har slanket meg for i hele mitt liv. Og det er ganske skremmende å se hvor mye det motsatte skjønner kan ha virkning. Altså, selvfølgelig, jeg skulle ha gått ned. Jeg vet at jeg er overvektig. Men jeg lider ikke av meg selv. Altså, jeg lider ikke. Jeg står ikke og gråter når jeg ser meg i speil. Eller. Altså, jeg lever maksimalt livet mitt, og så har jeg avstyrt ankel etter en bilulykke. Og den hindrer meg med å jobbe og sånne ting, men altså, hei, jeg er nesten glad jeg slipper å jogge. Yes! Endelig en grunn! Hva er den verste slankekuren du har prøvd? Jeg har gjort alt fra banankurer til algepiller som det bæsja grønt i 4 uker, skjønner du? Og Fedon og Grete Roda. Jeg har gjort alt, altså. Det er ingenting jeg ikke har gjort, skjønner du? Og hva skjer? Jo, du raser ned i vekt, og så går du dobbelt opp.